Yes, god dag alle sammen. Ja, beklager den lille fingeren min. Sånn. Jeg befinner meg på et hotell i Kristiansand, og da kom jeg over denne. Cola uten sukker. Ny smak. Og kona, som er veldig glad i cola, nevnte dem noe på der. Hun har fått at det hadde kommet til Sverige. Jeg har ikke sett det før nå. Jeg så det i en butikk her i Kristiansand. Så jeg ble litt nysgjerrig, og ja, jeg prøver ikke å gå inn med forutfattede meninger, noe som helst jeg skal prøve å smake. Men historikken til cola når de forandrer oppskrift, den har ikke vært god. De har jo den der berømte skandalen eller greia på 80-tallet eller 80-90. Ja, du kan sikkert google det. Og da forandra de på, det var jo ikke noe cola uten sukker, det var originale colaen. De mente de skulle gjøre bedre for å ta opp kampen mot Pepsi, for den gangen så begynte Pepsi å gå forbi. Og det endte med skikkelig opprop og protester og greier, så de måtte tilbake til den gamle oppskriften. Som jeg har forstått igjen, så er det igjen denne gangen også snakk om å ta opp konkurranse med Pepsi, denne gangen Pepsi Max. Da tar vi de selger mye mer enn Cola Zero. For min del, og nevnte kona mi selv, så jeg foretrekker Cola Zero over Pepsi Max. Og det er fordi, eller altså jeg skjønner, dette her er jo smak, og det er en subjektiv ting. Det finnes ikke noe objektiv fasit der. Men for min del så liker jeg at den Cola Zeroen har litt mer syre. Og jeg syns Pepsi Max den sitter litt mer igjen på tunga som et sånt søtt belegg. Litt sånn som får sånn følelse av å spise suketter, eller en litt sånn sukettsmak. Litt sånn. Men jeg vet at de fleste foretrekker Pepsi Max, så jeg har ikke rett her. Så det er bare sånn det er sagt. Jeg kommer til å prøve i hvert fall. Hvordan er denne her? Det er Så var det de åpner og holder kamera. Skal ikke klare det uansett. Den har bein nå. Ok, da tester vi. Lukter på den først. Jeg har ikke luktet noe annerledes i hvert fall. Så hvordan smaker den? Oi. Ja, det var en smaksforskjell. Jeg syns litt av den syra er vekke. Jeg vet ikke. Jeg får litt sånn Pepsi Max-følelse av det. Akkurat det jeg snakka om. Så det var jo litt typisk, da. At de prøver å nærme seg Pepsi Max ved å gjøre, eller, ja, ved å gjøre mer Pepsi Max. Jeg syns det var det det var. Det står ingenting om hva de har gjort, men det er den følelsen jeg får. Kanskje smaksløkene mine ikke er så veldig gode. Men nei, det var litt skuffelse. Jo da, jeg prøver igjen. Det er igjen, jeg syns det sitter litt igjen på tunga. Kanskje et sterkere colasmak, det skal jeg gå med på. Men det er den følelsen jeg har i hvert fall. Det ideelle hadde kanskje vært å ha en gammel Cola Zero, eller den gamle smaken som var den gamle, og den nye, og så testa den ved siden av hverandre. For den Det er klart det er Men det føles søtere på en måte, rett og slett. Og ja, jeg syns ikke det var så ålreit. Har du prøvd den? Skriv i kommentarfeltet, og hva syns du om at de kødder med Cola Zero original? Dere som er fans. Uansett, noe terningkast, jeg vet da fader, jeg skal trille på den. Fire, rundt der. Tre-fire. Uansett, ha en riktig god dag, altså. Ha det bra.